Det er meget bra, Helene Grohoff, jeg er kjapt ute, men på med seg sammen med den. Jokeren i sin tur og nå, men nå må du kjøre inn på mer, tror jeg, enn det du har nå på Topsy, for Topsy kjører fort nå, Thomas. Ja, det gjør det. Satt for en svar på meg guleflag, så maker jeg at det er inngang du kan gjøre her. Ja, nå skal vi så klart, tror jeg. Vi får en avlastning på Ernst Sander Lase. Det er litt bedre at jeg tar meg akkurat, men sett Thomas. Gjør det.